Ok, folkens. Her kommer den der sangen til ungdommen med melodi til. Jeg mener, nå kommer sangen til ungdommen. Det er et diktskrevet som heter Nordahl Grieg, som det satte melodi til. Og vet du at noen sang det her, sang denne sangen til minner om de som ble drept i terrenget på Utøy, det er forferdelig tragisk det som skjedde. Jeg har hørt på nyhetene, men sagt på nyhetene i går, det her er det mest tragiske som har skjedd i norsk historie siden andre verdenskrig. Det ble sagt, og det er nok riktig. Ja, nå skal jeg sange til ungdommen, og ha playback av tått, men her er bakgrunnen, så har bakgrunnen versjon av sangen som Kim Larsen sang, en dansk sanger, og sang på dansk, og det er så opprokket versjon. Yes. Prinsatt av fiender går inn i din tid. Under en blodig storm, gi deg til strid. Kanskje du spør i angst, udekket åpen. Hva skal jeg kjempe med? Hva er mitt våpen? Her er ditt vern mot vold. Her er ditt sverd, troen på livet vårt, menneskets verd. For all vår fremtid til, søte og dyrte, under månen, øte og styrte. Stilt på granatene, lidende barn, død, samstemme om. Krig er for alt for liv, fred er å skape. Kast dine krefter inn, døden skal tape. Elsk og berik med drøm, alt godt som var. Gå mot det ukjente, stråligste svar. Utbygde kraftverker, ukjente stjerner, sakene spånet liv, fristige hjerner. Ebelt er menneske, jorden er rik, himmels er nød og full, kjelleste svik, knuste i livet som skal urettale, solskinn og brønn, eies av alle. Sånn. Og denne sangen tilegner alle som, alle de pårørende til de drepte i terrorgrepet på Utøya. Yes. Det var tragisk det som skjedde, og til alle dere som mestet deres kjære terrorangrep på Utøya, kondolerer så mye. Yes.